Den forferdelige brannen i Moria har vist oss hva slags krise vi har i Europa. En humanitær krise i Hellas, hvor fryktelig mange mennesker har sittet fast kjempelenge uten å få hjelp. Norge er et av de landene som har utsatt og utsatt og utsatt, ventet og ventet og ventet. Regjeringen skulle ikke hjelpe noen av menneskene i Moria før 8-10 andre land hadde gjort det samme. Og dermed hadde Norge gjort null og niks når brannen kom. Sånn skal ikke det være. Norge burde være et av de landene som går foran, som viser solidaritet. Men fortsatt så vil regjeringen bare ta imot 50 mennesker fra Moria. En rekke norske byer og kommuner har sagt at de står klar til å ta imot flere. Selvfølgelig kan vi det. Derfor så er min utfordring til deg, la oss gå sammen om å kreve mer handling, mer solidaritet fra regjeringen. 50 er ikke nok. Norge kan bedre.